Jeg synes dette er ordentlig bra. Jeg synes denne sekvensen er veldig, veldig bra. Og settes opp en del på forhånd, så fort du vet hva du skal se etter. Sånn som det at at Kairi på en måte er en del av Sora gjennom hele spillet. Det er en del hint om. Både det at han ser henne overalt, og at han husker ting han ikke skal huske, fordi dette her er Kairis verden. Det er her hun er fra. Det biblioteket som hun ble fortalt den historien, det er det samme biblioteket som vi var i og fiksa bøker. Så dette er hjemverden til Kairi. Og Sora har nå blitt en Heartless. Kairi, hurry! I can't leave them behind. We can't stay here. A Heartless is after us. Hello. I'll take care of him. Oh, hey. Tenk om liksom siste boss hadde vært Donald. Det hadde vært en twist. Is that you? Oh. This time I'll protect you. Ja, verre var det ikke. Go now. Come with us. I told you before, I'm not leaving without Belle. Now go. The Heartless are coming. All right. Let's get out of here. Og det var Hollow Bastion. Tell me what happened. So the darkness is flowing out of that keyhole. No wonder there are more and more Heartless everywhere. The only way to stop them is... seal the keyhole, right? Maybe, but no one knows what will happen once it's sealed. Well, we can't just stay here. We have to do something. I've got a friend back there. That's right. You have one more friend to worry about. Riku's Keyblade must have been born of the captive princess's hearts. Just like that keyhole you saw. Of course, without Kairi's heart, it remained incomplete. Once that Keyblade was destroyed... destroyed? The princess's hearts should have been freed. Don't worry, Sora. If anyone can save your friend, you can. Yeah. Så vår final mission er å redde Riku. It seems the other princesses have been freed as well. Jasmine apparently hasn't returned to Agrabah. I suspect the others are still in the castle too. Så vi skal tilbake til Hollow Bastion. Det skal vi. Sora, are you feeling okay now? If you're not, then say so. Not sure why, but the Heartless are getting stronger. New types of Heartless are popping up all over the place. If anything happens to us, I know we can count on you, Sora. Ja, grunnen til at jeg gjorde såpass mye sidequest-ting før vi dro til Hollow Bastion, er at nå har hele spillet fått en difficulty spike. Altså, alle verdenene har nye Heartless, som er like tøffe, hvis ikke verre, enn de som er i Hollow Bastion. Så nå er det litt tøffere fights rundt omkring. Ikke at det gjør noe, men det er en fordel å gjøre å forberede seg før det blir sånn. For da går det litt fortere.
Sånne Colosseum Cups og sånne ting. Det er jo en fin ting å gjøre på forhånd. Jeg kan også informere om at det som skjedde nå med Sora og Kairi, for så vidt, det at de var connecta, det at Sora ble en Heartless, og så ikke ble en Heartless igjen, det er basisen for veldig mye av det som gjør Kingdom Hearts utrolig komplisert fra nå av. Fordi storyen er ikke så komplisert ennå, men den blir det. Og det er mye på grunn av det som skjedde nå. Så stay tuned for det. Bare for å gi en sånn liten pekepinn på hvorfor, kan vi si det at det er ikke nødvendigvis sånn. Altså, vi vet jo ikke at de som blir Heartless dør. Så hva som skjer med kroppen til en person som mister hjertet sitt og blir en Heartless, det vet vi ikke ennå. Så kanskje det skjedde noe da Sora ble en Heartless, men så ble han seg selv igjen. Og så kanskje det også gjorde noe rart. Just saying, you know. So just let that canoodle in the noodle. Oh, another summon gem. Let's help this little one. Here we go. Bibbity bobbity boodly babbity boo. Bambi. Mushu. Thank you, Sora. Here's something for you. Lord Fortune. Take good care of them. Det var et Donald-våpen. For å få hver eneste summon i spillet. Fikk vi det? Men det er vel ikke bedre, er det det? Nei, ikke i nærheten engang. Det er kult da, en liten galaxy. Hello, Cid. Cid, I need to go back to Hollow Bastion. I don't think I can let you do that, kid. The Heartless there are multiplying by the minute. They eat your shit up. Ship up, var det der. Then what can we do? Simple. Go around them instead of through. Install a new navigation gummy and take a new route. A new gummy? From where? The secret waterway. When I came here 9 years ago, I stored it there in case I ever needed it. Never thought a kid would be the one to use it. Okay. Har du noe mer jeg kan shoppe, eller? Ja. Sys up 2. Thank you. Og palett. Nice. Skal vi lage de vakreste gummiskipa? 3 stars kan vi lage. Med shiny crystal. Nice. Puppies. Hva får vi nå? Vi har vel fortsatt ikke alle, men det nærmer seg. Det nærmer seg veldig. Hva har jeg fått? Hva har jeg fått i pakka? Orichalcum og Ultima G. Ok. Ikke det jeg hoppet på, men greit. And here we are. Secret Waterway. Der står Kairi, og der er det Trinity. Hva kan det være? Er det noe bra? Jeg husker ikke. Det er de 3 musketerer som bare... Orichalcum! Han Orichal får kjørt seg. What a mysterious mural. It's almost hypnotizing. Hint, hint, nudge, nudge. Gå dit. Og så ble det måne. Mystisk. Navigummi. Det var den vi måtte ha. Ok. Let's go back and join the others. We should rest up. Okay. A light at the end of the tunnel. Oh, your grandma's story, right? That's right. We were together. You know what's funny? I looked everywhere for you, but you were with me all along. Finally, we're together, Kairi. Now, it's time to get Riku back. You think it'll ever be the same again between us? Riku's lost his... When I turned into a Heartless, you saved me, remember? I was lost in the darkness.
I couldn't find my way. As I stumbled through the dark, I started forgetting things. My friends, who I was. The darkness almost swallowed me. But then, I heard a voice. Your voice. You brought me back. I didn't want to just forget about you, Sora. I couldn't. That's it! Our hearts are connected. And the light from our hearts broke through the darkness. I saw that light. I think that's what saved me. No matter how deep the darkness, a light shines within. I guess it's more than just a fairy tale. Well, let's go! You can't go. Why not? Because it's way too dangerous. Come on, Sora. We made it this far by sticking together. You can't go alone. Kairi, even if we're apart, we're not alone anymore, right? I can't help? You'd kind of be in my way. Okay. You win. Take this. It's my lucky charm. Be sure to bring it back to me. Don't worry, I will. Promise? Promise. Don't ever forget. Wherever you go, I'm always with you. Oathkeeper. Sora, Kairi, I'm sorry. Is this the afterworld? I'm not ready. Not yet. Not until I see Sora and Kairi one last time. Riku, can you hear me? I'll be there soon. Who is that? I have the other Keyblade. The one that belongs to this world. I've been trying to get through to you, but the darkness in your heart kept me away. Who are you? What's happened to me? Your heart won the battle against the darkness, but it was too late for your body. That's why you're here. In this place of darkness, where hearts are gathered. So what I do? The door of darkness will open soon, but it's a door we can't enter. It has to be closed from both sides. To do this, you need two keys and two hearts. Maybe you're here for the same reason I am. Maybe it was fate. Fate, huh? You seem to know everything, don't you? Then tell me. Are Sora and Kairi okay? Don't you feel the echoes of their hearts? You already know the answer. Look inside your own heart. Okay. Okay. Jeg må jo si da, at jeg mer enig med Kairi enn Sora her. Jeg har jo en sånn... Første gang jeg spilte spillet var jeg litt skuffet, fordi jeg hadde håpet på en måte at Kairi og Riku skulle joine teamet mitt. Men det skjer jo ikke. Kairi får bare beskjed om å være her. Så er det skuff. Så du kunne tatt med deg Kairi, Sora. Lærte å slåss og kunne blitt en ressurs. Jeg vet ikke om det er noen som husker det, men jeg sa i en av de første episodene i den serien her at det er noen våpen, noen Keyblades, som ser ut som litt sånn overdesignet, fine Final Fantasy-våpen. Og det her er ikke stygt. Dette her er et oppriktig kult Keyblade, synes jeg. Oathkeeper. Et av de peneste i spillet. Vakkert Keyblade. Det her kunne liksom... Hvis du cosplayer med dette her, da vinner du. For å si det sånn. Vinner du konkurransen.
Da kan vi stikke tilbake til Mr. Cid. Yo! You found it? Alright, I'll go fix up your ship. All set. You can get going anytime. Kid, I gotta say, wish you didn't have to face all this danger. There's a new warp hole near Traverse Town. I wonder where it leads. Some weird powers emanating from the worlds. Might be worth revisiting some places again. Da drar vi til Hollow Bastion via the warp hole. Okay. The shield gummy protects the ship against attacks. Ja. Det er et nytt skjold her, som dere kanskje ser. Jeg må innrømme at jeg har juksa litt, fordi jeg har vært I garasjen uten å vise det fram. Jeg beklager det til alle som savner å se alt som skjer I garasjen. Men det en grunn til at jeg var I garasjen litt sånn hemmelig, fordi jeg har lyst til å vise fram noe. Fordi det noe som mangler på det skipet her. Det liksom, det kult, det en buskitten, jeg fornøyd, men det akkurat som det mangler noe. Det mangler noe level up. Det må være mer level up. Oh shit! Bow, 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 bow. Og så buskitten igjen. Fy fader. Det rart at jeg liker å bygge gummiskip? Fordi jeg har fått sånn transform. Så nå kan du ta to gummiskip og så bare transforme mellom dem. Så det er altså Kingdom Hearts, altså. Hva du kan gjøre I det spillet her. Utrolig. Her kommer hele the motherfucking avalanche og prøver å ta oss, men ikke noe stress. For vi har skjold og guns og ikke måte på. Ikke minst, så har vi level up. Og så buskitten. De kjører på, altså. Det mye greier. Så prøver å ta oss. Men vi har det fint. Vi har det veldig fint. Det var veldig lang nå, den banen her. Gummibanen. Det med level up. Det ikke like bra guns på det her. Yeah. And we are back in Hollow Bastion. Disembark. Vi skal ikke være like lenge nå. Der Beast da. Where's Belle? Still in the castle. Against her will? No, I think she stayed for a reason. The other princesses are inside as well. I wonder why. Let's go ask them. You may need my strength. I'll go with you. Please do. Da kan vi ha Beast I stedet for lagbeil. Helt greit å dra tilbake til Hollow Bastion, kjenner jeg. Den beste verden. I Kingdom Hearts. Vi skal ikke være så lenge den gangen her. Hva stemmer det der var en Trinity? Shit. One sec. Det noe bra? Sendaga G, det var ikke så bra. Jeg har fortsatt ikke nevnt det at... jeg liker detaljen med at hvert Keyblade har sin egen sånn partikkeleffekt. Så... hey, Shiny Crystal! Så Oathkeeper har de stjernene her, som du ser når du slår. Oi! Wishing Star hadde Gears. Som ganske stillig. Så, altså generelt, partikkeleffektene til Square I Square-spill jo det beste. Oi, han stoppet på en kul frame. Det var stilig. Det har jeg ikke sett for, faktisk, at han har stoppet mid som attack. Oi, usynlig Heartless! Usynlig Heartless! Det her en sånn special enemy som blir synlig etter hvert, men jeg husker. Han slår hardt, men jeg skal prøve å ta han, fordi... Du får noe veldig bra av å ta den. Du får noen sånne hemmelige synth-items. Hvor du? Der! Han blir også borte etter hvert, tror jeg. Hvis ikke man kjapp. Oi, dammeren! Ikke du! Ikke du! Ikke du! Ikke du! Hvor han? Shit. He's gone! Gå bort! Jeg skal ha den andre. Der! Der var du! Hopp! Kom igjen! Vi kan ta den! Vi kan ta den! Vi kan ta den! Der! Der ble den synlig!
Kommer det synlig? Yes! Energy Stone. Den er ny. Det er et synt item. Selv om Oathkeeper kanskje er det peneste våpenet I spillet, I hvert fall et av de, så får vi dessverre ikke brukt det så lenge. Fordi vi får snart et nytt våpen som superbra. Og det eneste vi trenger å gjøre for å få det våpenet, det å gå inn her, mener jeg å huske, og bare spasere opp trappen. Like so. Yes. Oh, Bell. You've come to seal the keyhole, right? Please be careful. The darkness is raging deep inside. We've been holding it back, but we can't hold out much longer. We'll take care of it. Indeed. We will. Hello. This is for you. Use it to face the darkness as the beast has. Der vet. Divine Rose. Et av. Hvis ikke det beste våpen I spillet, utenom Ultima Weapon. Divine Rose. Ikke et langt våpen, men capable of dealing a string of critical blows, står det under. Og det betyr at det OP. Kort og greit. Og det kort og greit. Det ikke et, det et veldig kort våpen. Men tro meg, det så veldig verdt det. Sånn. Da har vi klatret opp tilbake til der vi slåss mot Maleficent. Og her står de, vet du. Alle prinsessene. Yo! Sora, please hurry. Darkness is pouring from the keyhole. It's all we can do just to hold back the darkness. I don't know how long we can manage even that. All right, I'm on my way. We're counting on you, Keyblade Master. In the meantime, we'll do what we can too. Jeg liker at liksom Snøhvit og Aurora og Askepott med, selv om ikke det har hatt noen verden I spillet. Det sånn, det får det første spillet til å virke større. We've been waiting for you, Keyblade Master. Where's Handsome? Gone. When the keyhole appeared, darkness poured out of it. It swallowed Ansem, and he disappeared. Though Ansem is gone, the flood of darkness hasn't stopped. We're working together to hold it back. I cannot forget the look on his face. As the darkness engulfed him, he was smiling. Hardcore. Oh, new usynlig Heartless. Come at me, bro. Come at me. Don't you dare. Yada. Yada. Lol. Vi got him. Så det bare deg igjen. Det som fint med high jump sånn, at du kan liksom bare hoppe over de. Men han fortsatt den der da. Den litt dum. Sånn. Spirit Shard. Og så det dere da. Jeg trodde lenge på PlayStation 2 at det svære skjoldet var ansiktet deres. Men det jo ikke det. De har jo sånn lite hode bak skjoldet. Sånn. Det var vel ikke alle? Nei, var ikke det. Her vil man, fordi her står det en liten kiste. Med Oblivion. Også et veldig, veldig kult våpen. Der. Og bare husk på liksom, husk på Oathkeeper og Oblivion. Fordi kanskje de kommer tilbake. Kanskje de blir to relevante keys for en annen gang. Just saying. Bare husk på hvordan de ser ut. Men den kista, så heter, for der det... Puppies! Bare for moroskyld. Og se hvor mange de mangler. Ja, ok. De mangler 4 kister. Med puppies. Hvor de? De I Halloween Town. Monstro. Neverland. Nei, mangler vi 5? Wonderland, Halloween Town, Olympe, Monstro og Neverland. Ok. Ja, ok. Moving on. Inn I hølet. Også et veldig stilig keyhole. Ser ut som en malingsspann. Som en sånn fucka malingsspann. Sånn crazy malingsspann.
dark depths. Whoa. Halla. Det en behemoth. En slags heartless versjon av en kjent Final Fantasy fiende. Som ikke like skummel i det spillet her som han i Final Fantasy. Han heller ikke spesielt vanskelig. Det rett og slett bare å banke løs på hornet hans. Og det det. Du kan vel også bruke noe gravity, tror jeg. Gravira. Det funker ganske bra. Kan ikke nå. Kanskje det bare funker senere. Det kan være. Kan være det bare funker senere. Og så bruker han en sånn ting. Men da kan du bare liksom enten tanke det, eller rulle noe, eller bare heale. Ikke noe stress. I det hele tatt. Jeg må innrømme at så langt så har Proud Mode vært veldig mye mindre skummelt enn det jeg så for meg. Jeg har ikke hatt noe stress i det hele tatt, bortsett fra liksom helt til starten. Så det var jo litt sånn, det var ikke helt det som var planlagt. Jeg trodde det skulle gå veldig mye verre i veldig mange flere fights. Men jeg kan jo si, Kingdom Hearts 2 har noe som heter Critical Mode. Og det har jeg aldri prøvd. Men det var en mode de la til, fordi Proud Mode var for lett. Det jeg spent på. Da kan det bli, det kan bli tøft. Now let's go and seal that big keyhole. Sora, you did it. What are you guys doing here? We came in Cid's ship. This is our childhood home. We wanted to see it again. It's in worse shape than I feared. It used to be so peaceful. Don't worry. If we defeat Ansem, all should be restored, including your island. Really? But it also means goodbye. Once the worlds are restored, they'll all be separate again. Everyone will go back to where they came from. Then I'll visit you guys with a gummy ship. It's not that simple. Before all this, you didn't know about the other worlds, right? Because every world was isolated. Impassable walls divided them. The Heartless destroyed those walls. But if the worlds return, so will the walls. Which means gummy ships will be useless. So you're saying we'll never... We may never meet again, but we'll never forget each other. No matter where we are, our hearts will bring us together again. Besides, I couldn't forget you, even if I wanted to. What's that supposed to mean? Ja, hvorfor det ikke mer stressa? Sora, good luck. Yes. Let's go. Hollow Bastion, more like Hollow Dun, son. Yeah. Finns det ikke mange nøkkelhøl som kulere enn det der, altså. Det ikke det. Hurra! Da har vi rappet Hollow Bastion. Thank you, Sora. I think the darkness has begun to weaken. But I can feel a powerful darkness growing somewhere far away. It's the heart of the darkness. It must be where Ansem went. Then we'll take the gummy ship and deal with both Ansem and the Heartless. A worthy answer, Keybeard Master. We offer this power to aid you in battle. Firaga. Sora, your courage can bring back our worlds. Once the darkness is gone, all should return to its original state.
Kairi will be back on the island? Most certainly. And you should be too. I can't go home till I find Riku and the king. There's a tournament being held at the Colosseum. The competition's a lot tougher now, so be careful. Yalla. Okay. Det er et sted igjen vi ikke har vært. Og det vår siste destination I spillet. Du, vi må en liten tur tilbake til Hollow Bastion. Sora, you should read this. Read what? It's the rest of Ansem's report. Maleficent must have collected it. 2, 4, 6, 10. Hurra! Vi mangler fortsatt 8. Den et annet sted. Så vi kan vente med å lese hele, til vi har hele. Yo! This was once Ansem's castle. He was widely respected as a wise man. But darkness took him. He began experimenting with people's hearts. Some wise man. So much suffering and ruin. And for what? We thought this was Maleficent's doing. She was just another puppet of the darkness, just like Ansem. The darkness is our real enemy, but how to beat it? Ansem disappeared when this world fell to the darkness. It was believed that he died defending people from the Heartless, but Ansem was the one who brought them here. Ansem waits in darkness, but here's a little light to protect you, Sora. Kuraga! Nå vi beste healinga I spillet. Vi skal ikke runde spillet helt ennå, men vi kan reise til siste verden for det. Normal Drive. Med dramatisk gummiskipmusikk. Som seg hører og bør, når det siste gummilevel. Og for siste gummilevel, trenger vi litt level up. Ok, vi prøver å bare være level up. Se hvor langt vi kommer. Det vil si, hvis det blir skummelt, så switcher vi tilbake. Vi tåler ikke så mye I den formen her. Men, vi har level up-logoen. Det veldig sånn små pilspisser på bånden der. Det var det beste jeg fikk til. Det er ikke all verden du får gjort med den editoren her. Du får gjort litt, men det var så nærme jeg kom. Det var det, altså. Men det går jo bra. Logoen kjapp, hvertfall. Veldig kjapp. Oi, de der skumle, ja. Ja, de skal man passe for. De også litt... Oi, oi, oi. Ok, vi transform. Back to... Oi, shit, vi beholder ikke HP, nei. Akkurat. Akkurat, ok. Ja, nei, da så. Da får vi bare kjøre igjennom som The Bus Kitten, og vi fremme. Here we go. End of the world. Disembark. This sucks. Gorge, is that all that's left of the worlds taken by the Heartless? Those worlds will be restored if we beat Ansem, right? You betcha! But if we do beat him, and all these worlds become restored and disconnected, what's gonna happen to this place? And to us? Well, This is a heartless world, so maybe it'll just disappear. Huh? But no worries. Even if this place goes poof, our hearts ain't going nowhere. I'm sure we'll find our pals again. Yep, I just know that we will. Yeah, you're right. I'll return this. I promise. Dette en verden hvor ikke det så veldig mye som skjer. I hvert fall ikke før du kommer til slutten. Men det veldig mye fights. Men de her må jeg snakke om, fordi dette liksom... Det virker som det fullvoksne versjoner av de... Av Shadows. Altså, når du Shadows, og så har du... Noe som heter Neo Shadows, som ikke vi har finnet igjen nå, men de finns I spillet. Og så det disse her. Så de blir jo sånne små... hardcore demoner, liksom.
De er ganske små når de er sånne shadows, men så er de demons. No Heartless, you are the demons. Jeg tror vi kjører litt Destati montage. Sånn, mange fight senere har vi kommet oss gjennom første rommet. Tømte for treasure. Klare for mer. I wonder where that handsome fella went. Dive into the most dangerous place and we'll find him. Find him we will. And also some treasure, maybe. Oi. What is happening? Det er noen dramatiske kamerapans. Og vi er på et nytt sted. Med tenner, eller noe? Tenner slash klør. Something, something. Ok. Det som er tingen her, er at vi må inn i de lilla. Og gjøre en fight per verden. Det er verdt det. Så, ja, det høres ut som en ny Destati-montage. Sånn, ok. Det var alle. Det er en grønn en her. Jeg tror jeg vet hva det betyr. Det betyr Ole Brom. Og Ole Brom er ikke noen bad guys. Men det er vel... Ja da, det er en kiste her. Herlig. Med megaleksir. Thank you, Ole Brom. Så kan vi gå. Og den siste er den her. Flaming hot. Flaming hot Cheetos. Let's go. Og det her er vel en slags representasjon av Hollow Bastion, tror jeg. Med da flere Invisibles. Jeg liker designet på dem veldig godt. De er på en måte en visuell måte å si at nå er det serious business. Nå slåss du mot flyvende demoner med sverd, liksom. Det er noe litt annet enn Shadows. Og vi får jo drops så det renner etter. Det er jo kjempebra. Whoop. Den der er... Oi. Come back. Sånn, ja. De er ikke egentlig så ille å slå, så lenge man har litt, litt strength. Og kan bare kjøre på. Men det var det. Ok.
Men hva er dette her? Oi. Elixir. Ja. Jeg tror... Oi. Hva har skjedd nå? Ok. Jeg tror det her er en sånn heartless-maskin. Som ikke vi har lest om enda. Men i Ansem Report, et eller annet, står det om den. Ones born of heart and darkness, devoid of hearts, ravage all worlds and bring desolation. Seize all hearts and consummate the great heart. All hearts to be one, one heart to encompass all. Realize the destiny, the realm of kingdom hearts, the great darkness sealed within the great heart. Progeny of darkness, come back to the eternal darkness. For the heart of light shall unseal the path. Seven hearts, one keyhole, one key to the door. The door of darkness tied by two hearts. The door of darkness to seal the light. None shall pass but shadows returning to the darkness. Once born of the heart and darkness, hunger for every heart until the dark door opens. My mother does not understand me. Det var mye, mye diffus lore, men det er vist en dør da. Det er en dør som bare skygger, eller bare mørket kan gå gjennom. Som må låses, på et vis. That's what we got at that shit. Det var vel det nærmeste jeg kom. Du må ha to nøkler og to personer for å låse en dør. Som er full av mørke og sånn. Oi. Skal vi ned her? Og nå. God damn. Hvis du trodde vi var ferdig med Disney cameos, så kommer The One Disney cameo to rule them all her nå. Satan er med i Kingdom Hearts. Eller også kjent som Xernabog, som er den store djeveltingen i slutten av Fantasia. Og Fantasia er en film jeg ikke forsto da jeg var liten. Men den er jo veldig bra. Det er jo en veldig annerledes film. Det er jo en musikal, altså en, og da mener jeg ikke musikal i Disney-forstand. Men den er animert for å passe til masse klassisk musikk. Og utrolig stilig. Hvis man er fan av enten klassisk musikk eller animasjon, eller begge deler, så er Fantasia en showcase av begge to. Og den er flott. Kanskje ikke noe å sette på for en kid på 6, som jeg var da jeg så den. Forstod ikke helt greia. Men hvis du er en sånn voksen Disney-fan, så er Fantasia ganske, ganske kul. Det er også der den veldig kjente Mickey Mouse-tegnefilmen Trollmannens læregutt er med. Og da snakker jeg ikke om den live-action-filmen med Nicolas Cage. For de lagde faktisk, hvis ikke du husker det, de lagde en live-action-versjon av den med Nicolas Cage. Og jeg husker ikke om den er bra. Jeg husker bare at det er veldig rart at de lagde Trollmannens læregutt med Nicolas Cage. Så kanskje se den hvis du vil, hvis du kjeder deg. Tror ikke det er en klassiker, for jeg husker ingenting av det som skjer inn, annet enn at hovedpersonen er veldig, veldig klein. Han er jo da ikke Mickey Mouse, han er en kid med en crush på en jente. Og de der kostene, The Brooms, er også med i filmen, men jeg husker at han får de til å vaske opp, og så er liksom den scenen en liten scene i filmen. Det er veldig rar. Veldig rar film. Det er det jeg husker fra han. Men ja. Xernabog er snart død. Nå har jeg egentlig bare button masha. Det har funket. Oi, oi, sånn. Der kom Hellfire. Det ser jeg. Button mashing med Tinkerbell, det slår sjeldent feil, altså. Det slår, oi sånn, sjelden feil. Kom igjen, nesten nede. Men det er jo, Xernabog er jo i
i Fantasia-filmen en representasjon av The Devil. Så dette er det straight up Satan vi slåss mot. Og der var den nede. Keyblades, defeat the devil. Han var litt skummelere i Fantasia. Men han her. Her litt mer sånn gummiete. Superglide! And that's why we came here. Herlig. I love it. Ikke en glide som funker sånn som vi flyr nå. Du kan fortsatt ikke fly. Men Superglide er egentlig bare en kjappere glide. Og glide er bra. Alt som har med glide å gjøre er veldig bra. So this is good. I can appreciate. Og det her vet jeg ikke hva er. Vet ikke om det har noe... om det har noe betydning for noe. Men... jeg ser ikke hva jeg skal forestille. Det er kanskje er det restene av... verden til Tornerose. Kanskje? Kanskje? Siden den verden ikke finnes lenger. Så er jo... det er mye torner. Kan være Maleficents verden det er. Don't know. Det vet jeg ikke hva jeg skal begynne å se etter en gang. Det var noe løv. Det var mørk versjon av noe løv. Og noe greier. Det var en ting som stakk ut. Who knows? Og her. Oi, der kom du ja. Akkurat. Du bare spratt opp og bare hello. Som en sånn bikkje som bare... eieren min er hjemme. Bare best i verden, yes! Men ikke fullt så koselig som en hund. Litt mer murdery. Kanskje du skulle vært litt mer som en hund, du? Kanskje det hadde vært bedre? Gå igjen. Hi, doggy. De går jo ned ganske fort, da. Det gjør de. Yeah! And that's him. Him down. Og nå det sånn emblem der. Sånn heartless emblem. Emblem. Som ikke løsner opp med det første. Så vi må fram med litt plumbo. Og bare rense hele rommet for heartless. Igjen og igjen. Helt til emblemet er borte. Og det er... siste fight i spillet, før de store final boss-fightene begynner. Så vi er veldig, veldig nærme slutten nå. Men jeg har jo lovt at jeg skal gjøre en del side-ting i spillet. Så vi har jo noen optional superbosser å ta før vi skal ta siste boss. Og avslutte første Kingdom Hearts. Så det kommer. Men først må vi banke disse her. Og det er jo rett og slett et massivt cluster av fiender som angriper oss her. En litt skummel fight noen ganger. Nå har vi heldigvis masse MP og Leaf Bracer på, som hjelper voldsomt for å unngå å bli stunlocked og sånne ting. Så jeg tror det går fint. Men de beveger seg så mye, det er veldig irriterende. Kan dere ikke bare stå stille, og så kan jeg slå på litt? And you are down, boys! Begge to. Lovely. Destati er jo en utrolig bra battle theme. Veldig, veldig klimaktisk og kul. Og kom igjen. Kom igjen. Come back. Sånn. Mer og mer av emblemet blir borte. Nå er det de. The Angels. Vet du, for moros skyld. Nei. Never mind. Items. Mega potion. Bambi. Har vi ikke sømmene her nå? Filmen.
som knuste hjertet til alle barn. Hello. Kan du klappe, Bambi? Game of the year. Slutt å blokke. Jeg er lei av at du blokker. Sånn. Bambi gir deg vel først og fremst MP-baller og healer deg og sånn. Så det er koselig. Bare prance rundt som en fabulous dare boy. Og er all right. Det er herlig. Thank you, Bambi. Det er ikke så ofte jeg får brukt deg, dessverre. Men det er koselig at du er her. Det synes jeg. Oi. Og det var Bambi. Kom og gikk. Men det går så bra at det. Ingenting å være redd for. Ingenting. Å være redd for. Der. Bø. Sånn, ja. Takk for bidraget, gutter. Ok, nå må det være siste wave. Mushu! For shits and giggles. Jeg bruker generelt veldig lite summons i det første spillet. Eller noen av spillene, for så vidt. Men, yeah. Kult å vise det fram. Det er vel... Tinkerbell er vel den eneste som er sånn ordentlig bra. Resten er helt ok. Oi. Er det her seriøst det eneste man gjør? Bare bli? Ja, for jeg får ikke lov å angripe. Oi. Ja, Mushu var ikke noe bra. Litt miss. Det er mulig jeg bare brukte den feil nå. Sikkert det. Men kanskje den er bra hvis du har magic. Det er den sikkert, hvis du er magic build. Så tenker jeg, Mushu er bedre. Oi. Å du, kom igjen, der. Var det det? Det var det. The emblem is gone. Yeah. Det var en lang fight. Den er alltid lengre enn jeg husker. Men, vi er ferdige. Og her er spillets siste save point. Megalixir. Awesome. Og nå har jeg en ganske stor jobb foran meg, fordi jeg må grinde. Jeg må grinde synth items, jeg må grinde levels, gjøre meg klar til superbossene i spillet. Det er også en Hades Cup, som vi må ta. Mye av det som skjer nå kommer til å skje off-cam. Og så klipper jeg inn når jeg er klar til å slåss mot bosser.